på motstand, så er det bare... Treffer på motstand, så bare skyter fortsatt fremover. Rett og slett. Må du gå i dekning, så... Ja! Ja! Det er det samme. Treffer vi på motstand på veien. Ja, skyt. Må du i dekning, så må du i dekning, men du bare jobber jo fremover. Ja! Bare bruk av kjeften. Ja. Tidskutt! Så løper jeg. Skyt, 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 skyt! Enda! I hvert fall en inn i fortet! Tatt en i tårnet! Ole, ser du noen? En bak tårnet!
Venstre side! Bak tårnet, venstre side! En inn i fortet! En inn i fortet! Bakre venstre tårn i fortet! Bakom fortet! Inn i fortet, midt i! En bak fort! En rett bak fortet!
Bakre venstre tårn! Hvordan ser det ut der? Sweet. En oppe bak fort! Daniel! Jeg er så godt så tom for ammo. Og manometeret på luften min er død. I hvert fall en skogen venstre side.
stund, Ole. Jeg ble ikke skutt ut denne gangen, da. Good man. Good man. Er det bare meg, eller er alt tyngre enn vanlig i dag? Hvor var du henne? Rett frem her.